Ja, hola amigos. Det ble tirsdag, og det var jo meningen at vi skulle bruke denne dagen på en tur inn til Alicante. Men det er mye dritt her i verden. Jeg vil ikke gå inn på drittprat, men jeg var litt inne på det i går at det er veldig greit å ha et toalett i nærheten av og til. Så vi har jo da benyttet oss av... Jeg sa visst noe feil i går og sa at baren ikke var åpen. Baren er åpen. Supermarkedet er stengt. Og priserne på campingplassen er ekstremt låge på grunn av at det er lavsesong. Men altså, det er ikke sånn at det er stengt overalt i baren. Her serverer de Estrella de Levante. Estrella de Levante, det har jeg aldri smakt før. Så dette er min første prøvesmak av det. Det er virkelig egentlig helt ok. Selv om det selvfølgelig ikke kan konkurrere med Cruz Campo da. Og så må jeg jo bare si at denne campingplassen her er jo veldig, veldig billig da. På grunn av disse her... drittproblemene, holdt jeg på å si. Nå vil ikke jeg snakke så mye om dritt. Så har vi altså valgt å være en dag til. Og så drar vi inn til Alicante i morgen. Så når jeg sa det borte i resepsjonen, så sa de at ja, det blir 7 euro ekstra det. 7 euro for en natt, alt inklusivt. Så det er billige. Det er ikke så veldig billig for de to første døgnene. Men det er riktig så slipper du unna med 7 euro. Det synes jeg var veldig, veldig billigt. Nærmeste nabo til campingplassen er dette her nok så falleferdige huset her. Som vel ikke er helt representativt for resten av denne byen. Som heter El Campello. Det klarte jeg ikke å huske i går. Men... alle disse middelhavsbyene ser jo mer eller mindre like ut. De ligner på Benidorm alle sammen, med høye, stygge hus. Jeg synes det har blitt gjort utrolig mange forbrytelser langs kysten. Jeg liker meg faktisk ikke så veldig godt langs kysten, for jeg synes bebyggelsen er alt for stygg. Skal vi se litt her hva de har å by på? Alicante liker jeg ikke, på grunn av alle de der dyre båtene som ligger der. Og her er det mer av det samme. Altså, når jeg ser sånne båthavner, så blir jeg misunnelige. Altså, jeg er jo en av Norges fattigste folk. Det er ingen som har mindre penger enn meg. Jeg brukte jo alle mine penger på ETV sammen med Endre og slåss for ytringsfrihet. Så vi er jo samfunnets tapere. Vi kunne aldri hatt råd til en sånn båt. Vi hadde ikke råd til bensinen for en time en gang. Så når jeg ser sånne båter, så må jeg bare si at de blir virkelig misunnelige. Altså, jeg unner de det ikke en plass, for de har jo stort sett bare arvet disse pengene. De har aldri gjort et håndtag for å fortjene det. Mens vi som har sletet for kulturen og for ytringsfriheten, vi sitter her nok så blakke igjen. Ja, her er altså bilder fra strandpartiet i, hva ble jeg sa, jeg sa det nettopp. Det kom i slutten som tekst igjen. Det er ikke noen by som har gjort stort inntrykk på meg, det er ikke det. Det ser jo for så vidt fint nok ut på mange måter, litt av det da, men altså, den der båthavnen med de der dyre båtene, altså, jeg liker det like lite som jeg liker å se Hillevågsvatnet. Jeg hater å se Hillevågsvatnet. Altså, hvem i all verden er det som har båter i Hillevågsvatnet som har fortjent all den rikdommen? Har de slete for å fremme ytringsfrihet i Norge? Nei, de har ikke det. Så vi som har virkelig har slete for ytringsfriheten, vi har hverken båt eller hus eller noen ting. Vi har så lite penger at vi må bo i Spania. Så gale er det. Så jeg hater sånne ting som dette her.
Derfor er Extremadura plassen for meg å endre, for dere er andre folk også fattige. Ja. Dere får ha en riktig god dag ifra byen med egen Osborn Okse. Endre sitter på toppen av ryggen akkurat her. Jeg bare venter litt. Ja, så husk at du kan se videoturene våre på denne kanalen. Arel Dashcam på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost.